Nå skal jeg gå litt videre og snakke litt om det som vi på mange måter holder på med, altså produktet vi lager som til dere, det fondene våre. Ta alltid en liten statusoppdatering for de som var med oss sist, så tar vi en liten runde på avkastningstaler. Og vi starter med, er veldig kort egentlig på Skagen Vekst og Skagen Kon-Tiki, for begge de fondene kommer dere til å få litt vesentlig mer detaljkunnskap og få litt mer i dybden på, både fra Katrine og fra Sondre, nå etterpå. Vekst er med sitt nordiske mandat vårt lengstlevende fond. Skagen Kon-Tiki har fremvoksende økonomier som på en måte hovedmandat. Et marked som kanskje på hvis vi ser på 5- og 10-års historikken har hatt det litt tøffere enn andre marked, men det er virkelig fart i de markedene om dagen, og tror mange vil få mye spennende fra Katrine nå etterpå. Og jeg var akkurat inne og så bare og kikket litt på hittil i år. De tallene der er jo nesten gamle, for det er vel rett rundt der, men på 12-månedershistorikken så er vi fondet opp 15% mot indeks på rundt 3-4, sånn at det er veldig god fart, og de leverer ekstremt bra mot indeksen, så det blir kjekt å høre litt fra Katrine etterpå. Videre så har vi med oss på link, som de kunne sagt i gamle dager. Vi har Skagen Global, som er vårt bredeste globale fond. En liten snutt fra Knut i fondet, så dere kan få høre hva han Skagen mener. Skagen er for deg som vil bli rik langsomt. Det er en bra fond som utgjør en bra bas i en større diversifierad portfölj. Vi har bolag som är välpositionerade, starka finanser, god ledelse och dessutom väldigt attraktivt värderade. Därför ett bra komplement för en långsiktig sparare. Ja, jag har inte sagt det bättre själv. Det er et kjempefond. Bredeste mandatet vi har bør være en byggekloss i en god portefølje i bånd. Leverer stabilt bra. Siden start 14% i snitt. Vi snakker mye om langsiktighet, og vi kommer alltid til å gjøre det når dere er på møter med oss. Og taler her viser hvorfor det er så viktig å være langsiktige. Videre så har vi vårt eiendomsfond som investerer i børsnotert eiendom. Veldig fin måte å få eksponering mot eiendom uten den, kall det likviditetsbindingen som det ofte krever å investere i eiendom på egen hånd. Et fond som har levert bra avkastning over tid. Og her er Mikke, som er hovedforvalter i fondet, og med et par ord fra han. Hei, Skagen M2 er en fond for oss som tror at eiendomsinvestering er en god investering over tiden, og som forstår vikten av diversifiering. Skagen M2 investerer globalt innom alle eiendomslag. Velkomne som kunde. Hopper videre til Skagen Fokus, som er vårt, sammen med Skagen Global, fond som har et veldig tydelig globalt mandat, kan bevege seg egentlig over hele fjølet, har en del eksponering til forskjell fra global, en god del eksponering mot Asia og Japan på en litt annen måte, nytter veldig godt av det i disse tider og leverer veldig god fart i fondet, har levert 16% hittil i år. Den er vel på 20 nå, så vidt jeg så her nettopp, så det er veldig god fart i markedet om dagen. Et fond som er veldig spennende som kompliment til en bred portefølje. Så det er et fond som jeg kan få høre fra Jonas, portføljeforvalter. Hei, Jonas Edman her på Skagen Fokus. Gillar du å kjøpe på rabatt? Det gjør vi på Skagen Fokus. Faktum er ikke det enda vi gjør i den her fonden. Ofta mot strömmen för att finna de här undervärderade pärlorna på den globala aktiemarknaden. Välkommen investerare! Ja, det visar att de har lyckats väldigt gott med det nu senaste tiden. Ett väldigt spännande fond, så ta gärna tag i oss om ni vill höra mer om det nu efterpå. Ska vi ta en närmare prat om Skagen Fokus med de som är intresserade i det. Vidare så har vi våra två räntefond. Skagen Høyrente, Norsk Pengemarked. Vårt kallte lavrisikoalternativ til bankrenter, sånn vi ser det. Det er lite svingninger, og med lite svingninger og lite risiko, så er det også ikke sånn utrolig bra avkastning i sammenlignet med aksjefond, men det er klart et kjempealternativ til bankrentene som kan være lave, selv om vi ser stigende renter nå, så det er likevel et godt alternativ å ha startet året bra. Og har gode utsikter fremover også som et godt alternativ. Skagen Avkastning har mye av de samme
samme i bunn som Skagen Øyrente, med 75% cirka i norsk pengemarked. Har 25% som de kan gå med i litt andre type papirer, litt high yield, og det gjør også at risikoene for svingninger er litt høyere i fondet. Avkastningen også litt høyere, og forventningsvis vil være det over tid, vil være litt høyere i Skagen avkastning. Så de som på en måte aksepterer litt høyere svingninger, litt mer risiko i rentesparingen sin, så kan Skagen avkastning være et godt alternativ fremover. Videre så er dere gjerne godt kjent med Select-fondene våre, som er på en måte pakkeløsningen, der sammen fondspakker satt sammen av alle våre fond, komplementert med eksterne produkter. Og de gjør akkurat det som jeg vil at de skal gjøre. Over tid så er det Skagen Select 100 som leverer den høyeste avkastningen. Det gjør det stort sett på alle målinger, men sånn som i fjor så var det også naturlig det fondet som falt mest, fordi den høye aksjeeksponeringen bidrar til mer svingninger over tid. Så over tid får du bedre betalt i en ren aksjefondsportefølje, mens du får lavere risiko, men også god avkastning i de produktene med lavere aksjeandel. Select 15 er eksempel et kjempegodt alternativ for de som vil ha ganske lav risiko, men allikevel ønsker litt avkastning på midlene. Og så er det også et fond som skattlegges på en fordelaktig måte sammenlignet med aksjefond, i form av at det regnes som et rent renteprodukt så lenge det er under 20% aksjeandel, og et veldig godt komplement til de som ønsker lav risiko.